Dekorer arbeidene dine med noen enkle og historiske teknikker, og lær hvordan du tar vare på dem på miljøvennlig vis. Til karveskrudd bruk en kort kniv eller en knivspiss. Spenn eller hold godt fast. Stikk spissen ned og trykk eller skjær to streker lik toppen av en trekant. Legg mest trykk øverst. Hold kniven nesten flatt mot arbeidet og snitt bort treverket mellom strekene så du får en utskåret trekant. Du kan lage utallige mønstervariasjoner. Strekskurd er å skjære rette eller buede linjer. Tegn opp. Hold kniven tett inntil bladet, skrått med bladet mot tommelen. Skjær langs linjen mens du bruker tommelen som støtte. Hold arbeidet med motsatt hånd eller spenn fast. Snu og skjær linjen fra motsatt side for å få et langt V-kutt. Ta vare på treproduktene med linolje av høy kvalitet, som kaldpresset rå linolje. Rene, giftfrie linoljekvaliteter finner du i en spesialhandel for tradisjonsmaling. Bland maling selv. Du trenger bare en liten del olje til pigment. Rør sammen til en klumpfri røre. Mal tynt med naturbustpensel og heng til tørk. Kaldpresset rå linolje trenger flere dager på å tørke, og en uke eller flere på å herde.